كم ليش ما فعلنا لا يدو لزين يا عالم أرضي محروقة أرضي حري مسروقة Det til barn i krig. Krig i Afghanistan, krig i Palestina, krig i Syria, krig i Ukraina. Det til barn i krig. Hvert år, hvert eneste år, så samler Norge inn penger og gir til noen. Og i år det til barn i krig. Ja, så du kan gi 1 krone, du kan gi 10 kroner, du kan gi 100 kroner. Du bestemmer hvor mye du vil gi, eller vipse, hvis du vil gi noe. Det en tradisjon i Norge, at de har det hvert år. I år det på søndag. Det heter bøssebærere. Mens vi venter på han som skal synge, jeg ser han ikke. Han var her, men han forsvant. Hvor du? Kan dere hjelpe meg å spørre, hvor du, chancelier? Chancelier, du her? Hører dere, chancelier? Benedicta tu in mulieribus et benedibus benedictus fructus ventris tui venet Christui Dette var Chancelier, og det lenge, lenge, lenge siden han har sunget, og i dag var første gangen på hvor mange år? 8 år. På 8 år. Wow! Da klokken 10 minutter. Ok, vi tar 2 minutter over tiden. Si til læreren din at jeg sa at du kunne komme 2 minutter for sent. Ok? Ok? De kan snakke med meg. Ok? Så nå kommer siste sang. Ta deste fideles let i triumfantes venite, venite in en grege relicto humiles ad cunas vocati pastores apopera
Domino. Finito. Finito. Chancelier. Du klarte det. Du er modig. Du er en modig mann. Han er modig. Tusen takk til deg. Ja, tusen takk alle sammen. Vel hjem, nei, vel hjem, vel tilbake til klasserommet, og god helg når den tid kommer. Ja, ja, ha det bra, ha det.